Welcome back, everyone, to the beautiful Harm Show. It's only me in the building. I dag har jeg rallet en liten nydelig jegergryte full av kjendisene til dere, så vi kjører rett på sak, som homsene pleier å si. En grader over kjendis, ruller og går opp på vidda, og denne uken så det en deltaker som går Erik Follestad altså så kraftig på nervene, og det krangles. Det nydelig, se på det her. Det så dårlig moral det laget her. Det liksom sånn etterpåklokskap. Nei, det ikke etterpåklokskap, men nå du... Det er orienteringens onde fetter. Det var etterpåklokskap, Jon. Absolutt ikke, for vi begynte å bli sure lenge før det, for det er det du gjør. Nå, jeg har ikke noe problem med tonen og alt det greiene der, men du forteller oss hva vi skal gjøre hele tiden. Her det litt dårlig stemning. Vi hadde blitt rundlurt av de andre nok en gang. Og så jeg har lav blodsukker og litt irritert. Og så har jeg blitt kommandert rundt av Jon lenge. Jeg har ikke noe problem med veivalget. Men det liksom, det noe bedre hvite greier hele tiden. Det ble ganske muggen stemning. Jeg går bak Hedvig og Erik og foran. Jeg har kartet, jeg blir irritert fordi at de skjærer ut til høyre og venstre, og jeg føler at de ikke lystrer mine kommandoer. Hedvig, hvor går du? Da går jo rullgardina ned hos Follestad. Og hvis det skal ligge et kryss, så det i hvert fall der. For da ser du at det går venstre og høyre. Ja, det det jeg så sikker. Nå går vi. Hvor han begynner å peke sånn med hendene. Vi må gjøre sånn. Jeg sa det flere ganger. Etterpåklokskap, det orienteringens onde fetter. Ja. Skal jeg fortelle deg hva som min onde fetter? Det deg. Når du står sånn her, og så sier hun, du, kom hit. Som om jeg en liten 3 år gammel gutt som har stukket av fra faren sin på et kjøpsenter. Du, sånn, og så snur hun henne sånn, og så gjør hun sånn. Jeg 30 år gammel. Hedvig går foran hele tiden, og det irriterende å gå bakerst når noen går liksom 20 meter foran. Jo, men gå foran du da. Hvordan stemningen nå? Ja, nå stemningen god. Den ikke det? Jo, for meg, det topp for det. Så vi ikke noe, bærer ikke noe nag, eller det ikke noe sure minner. Nei, jeg orker ikke si noe mer. Jeg skal holde kjeft til vi på neste post. Nesten. Ja, det var Erik Follestad og John Almos som havnet i litt av klinsje-klinsje. Og så skal jeg bare si en ting først og fremst. Han jo fuckings Kopperud. Det jo pekefingeren, snu rundt og kom hit. Og så hadde jeg vært Erik Follestad, så hadde jeg ikke klikket, for jeg så konfliktsky, at jeg hadde hoppet av det fjellet, rett og slett. Hadde jeg vært med på det ene der, hadde aldri tørt å si imot i det hele tatt. Men det jo sur Shetlandsponny 1 og 2 på tur. Det jo Erik Follestad som sånn, «Øy, du!» Og så kommer Jon Almos, «Øy, du!» Det jo veldig, ikke sant? De to sammen jo ikke akkurat den perfekte primus. Det blir liksom rolig stek i bacon, og så det mye sprut. Jeg bare nevner det. Gud av meg. Men altså, jeg elsker 71 grader nord nå. Det veldig gøy, for det cast, ikke sant? Det det handler om. Man kan ikke putte hvem som helst opp på den vidda, og det blir gøy. Men denne, altså dette opplegget her med Erik Follestad, Jon Almos og Melina fra X on the Beach, det en nydelig sånn skogslagt kyllinggryte av Lars Monsen. Så det takker jeg for. Veldig sånn nydelig cast der, absolutt. Ja. Det er gøy. Vi går videre. YouTuber Agnetesh, hun har vunnet årets influencer på Vixen Influencer Awards, og hun har shoppet en ny leilighet. Det passet perfekt for oss, for da kjørte vi 40 spørsmål. Nei, men hei, Agnete. Hei, Agnete. Er du klar for 40 spørsmål? Selvfølgelig. Hva vil du ikke bli spurt om? Hvor bor du? Hvor det du bor? Det hemmelig. Og hva vil du gjerne bli spurt om? Hvem vant årets influencer? Hvem var det som vant årets influencer? Ja, det var meg. Gratulerer med det. Hvem det som bor her? Her bor jeg, bare jeg. Eier du? Jeg eier. Gratulerer med det. Tusen hjertelig takk. Men du, hvordan føles det å være kåret til årets influencer? Det føles veldig surrealistisk, egentlig. Hvor prisen din? Prisen min står i prishylla. Hvordan feiret du? Jeg feiret med å drikke masse vin. Var det gøy? Det var veldig gøy. Veldig bra kveld. Hvor yndlingsplassen din i leiligheten? Yndlingsplassen min, den må nok være her inne. Oi, her var det fint! Takk! Har du ofte besøk her? Her det veldig sjeldent besøk, men det god plass. Når det du står opp om morgenen? Jeg står opp, prøver å stå opp innen 9. Og når legger du deg? Innen 2. Kan vi se klesskapet ditt? Her har vi klesskapet. Oi, her var det mye klær. Hva det nederste klesskapet der? Det masse poser med ostepopp. Hvorfor har du ostepopp i skapet? Jeg har liksom ikke noe annet sted å ha det enn her, da. Hvem det du har fått det fra?
Det har jeg fått av fans på boksigneringer. Hvor ofte googler du deg selv? Nå i siste har det vært alt for mye. Hva er det du finner da? Nå har jeg funnet mye artikler om årets influencer. Men her er jo kjøkkenet ditt. Kan vi få se inn i kjøleskapet ditt? Ja, her er det. Hva er det du absolutt må ha i kjøleskapet? Red Bull må jeg ha. Lager du mye mat selv? Jeg burde blitt bedre. Hva spiser du helst? Pizza. Og hva er det verste du vet? Sardiner. Kan vi få se stua di? Ja, stua mi er bare rett over her. Er det her du sitter og jobber med YouTube? Ja, det er det. Hvor mye tjener du på YouTube? Jeg tjener nok til å kunne kjøpe leilighet. Hva er det merkeligste en av fansene dine har gjort? Ja, det merkeligste, eller det verste, er vel egentlig når jeg ble litt sånn invadert i hjemmet mitt. Det var noen fans som sto utenfor her og bare filmet meg fra utsiden. Så det var ikke det kuleste jeg har vært med på. Det høres skummelt ut. Ja. Hva er det fineste fansen har gjort? Jeg får masse fine meldinger på både Instagram og YouTube og overalt. Så det er vel kanskje bare de fine tilbakemeldingene. Så koselig. Hva skriver de da? De skriver at jeg er et bra forbilde. Åh. Har du angret noen gang på noe du har lagt ut på YouTube? Ja, mye. Hva da? Jeg angrer på nesten alle de første videoene mine. Hva er din mest sette video? Det er ting alle jenter gjør. 700 000 visninger. Er det sant? Ja. Kan vi se badet ditt? Ja, selvfølgelig. Her er badet mitt. Her var det fint. Hva er det dyreste produktet du har? Jeg er liksom litt usikker, fordi jeg tipper at uansett det dyreste jeg har, er sikkert noe jeg har fått gratis. Heldig. Hvor mange selfies tar du i løpet av en dag? Ikke hver dag. Jeg gjør det kanskje et par ganger i uka. Hva er det kuleste du har i leiligheten? Og det må være borti her. Oi, den var dritkul! Ja, og det kuleste er at man kan gjøre sånn her. Herregud, her kan du ha skikkelig fester! Ja, den er nesten litt for bra, for den er veldig høy bass. Klager naboene? Nei, det er ikke gjort enda, men jeg venter bare på det. Hva er det mest kriminelle du har gjort? I det siste så må det kanskje ha vært å voie i fylla. Helt til slutt, fortell oss en hemmelighet. Jeg kommer til å være mye med på TV-planer. Kan du gi oss et lite hint? Det kommer til å skje på fredager. Spennende, vi gleder oss. Ja, hyggelig. Tusen takk for at vi fikk komme. Hyggelig at dere kom. Ha det! Ha det bra. Det var YouTuberen Agnetesh som vant årets influensa. Influensa der altså. Gud, det har jeg også funnet før. Jeg er ikke bitter i det hele tatt. Jeg unner alle godt. Ostepopp. Men det var en veldig nydelig leilighet. Skal jo sies at jeg har jo også opplevd, det har vært en del fans i tuehekene mine opp igjennom også, så jeg skjønner at det er ubehagelig, Agnetesh. Men så bor du høyt opp, ikke sant? Jeg bor i første etasje. Så hos meg så kan folk gå seriøst direkte inn, kverke meg og gå ut igjen. Mens deg så er det mer stega og helvete. Men veldig gratulerer med årets influencer. Du virker veldig søt. Veldig sånn, og det liker jeg. Det er et tegn på ydmykhet. Bloggerne er i gang igjen, og soon to be sexolog Iselin Guttormsen er med for første gang, og hun starter rett og slett med å klikke som pokkeren på Instagram i et blogginnlegg. Se på deg. Jeg har opplevd en del ganger gjennom nå via min Instagram-konto at det har blitt rapportert. Så de fjerner bildene jeg legger ut, de fjerner storyene jeg legger ut, og jeg bare, ok, hva? En bollemus som du ikke ser fordi at man har så deilig deite mage som henger over. Det blir for mye for Instagram. Men så lenge du har en glattbarbert shavet mus som du kan trykke opp i sand med en G-streng som er så tynn, så er det greit. Jeg delte et innlegg fordi jeg syns at Instagram er en del av et stort samfunnsproblem. Hvorfor blir du så sint? Jeg syns det er ræva. Hvorfor får andre kvinner som viser rumpa si sexy lov til å være der, mens jeg ikke får det? Så det er ekstremt, ekstremt provoserende. Er dette greit? Nei, det er ikke greit! Jeg orker ikke! Som kommende seksolog og det jeg studerer nå, så er det alt for mye seksualisering og objektifisering av kroppen. Kvinnekroppen fortjener å bli hyllet og sett på som noe vakkert og rått og sexy, for det er den. Men vi må ikke glemme at den har liksom helt vanlige funksjoner. Jeg tror og vet at det er viktig at jeg deler det. Jeg tror det skaper mer aksept for å prate om ting som folk synes er tabu, og som de synes er flaut og ekkelt. Er det noe du angrer på at du har delt? Nei. Det var Iselin Guttormsen som gøtter seg på Instagram. Nå ble jeg litt sjokkert, nå ble jeg litt sånn rutt, så bare sånn, det er Gud av meg, det er tiss på Instagram, men hun legger ut
Fan, det var revealing stuff, ass. Gud av meg, altså, det er veldig gøy at hun legger seg ned på alle fire og prøver å presse den opp i rumpa på Instagram. Gud være med oss alle. Hun, jeg møtte hun faktisk på Vixen Influencer Awards, og da sa hun, jeg elsker deg, Vegard, jeg har lyst til å rimme deg. Og da tenkte jeg bare sånn, Iselin, det kan du. With my hemorrhoids, of course. Og da så jeg har fire, og så var jeg sånn, da kan de bli venner. Sånn var det. Men bloggerne er jo i gang. Og de som er med i år, det er Iselin Guttormsen, selvfølgelig, med dusj i dåsa, helt nydelig. Linnea Myhre, Caroline Berg Eriksen, det er Joachim Kleven, Martine Lunde, Anne-Britt Davidsen og Sofie Nilsen. Det er jo en litt av god gjeng, det. Elsker Caroline med. Caroline går jeg liksom aldri lei her. Jeg vil se pene hus og pene barn og hoppe seg hå. Vi spenner å se Joachim Kleven, som nå plutselig har kasta krykkene sine, som er Sofie Lise, og nå skal ut på en måte og rulle alene. Så det blir jo veldig spennende å se. Linnea Myhre skal drive med brusblogg, og Iselin skal putte dusj i dåsa. Så jeg tenker at det blir en nydelig sesong av bloggerne. Jeg håper at de koser seg ekstremt mye med det. Blir spennende! Det var ikke nok for tryllekunstneren Rune å være med i Norske Talenter. Han har rett og slett gasset seg rett over grensa til Sverige og blitt med i svenske Talang. And he's shocking them, se på deg. Det här är en helt alminnelig Rubiks kub. Oh, så, Bianca, kan du ta den här pennan och signera den? Skriv ditt namn på den vita och så kanske ett litet hjärte där under där. Perfekt. Och ditt jobb idag, Bianca, är bara att sörja för att den här kuben förblir i den här påsen hela tiden. Okej? Okay? Så påsatt kuben är i påsen. Bianca, har du fortfarande kuben i påsen? Ja. Har jeg rørt den? Nei. I dag handler kun om en eneste ting. Paketet. Paketet fra Norge. Og i dette paketet så er det enda en paket. Eller, det er en kub i en syltburk. En kub som ikke går ut og ikke går inn. Men du signerte en kube, Bianca. Med ditt navn og et hjerte. Og Bianca, det her er din signerte kube. Bianca, det her er min present til deg. Vær så god. Først er det Norge. Sen er det trolleri. Sen er det magi. Og sen er det Rubiks kub. Og det måste vara det absolut värsta nummer man kan tänka sig för Alexander Bard. Och så är det bästa jag någonsin har sett. Bästa jag får så frysningar av den guldknappen. Herregud, och för ett trylletricks, väldigt gott trylletricks får guldknapp. Det var väldigt stressad av faktiskt, men jag får ju frys. Jeg blir jo stresset av hvordan i helvete får han det til, liksom, og Bianca Ingrosso opp i det hele. Og svorsk, la meg bare si bare sånn, og så er det trømder, er det ikke trømder? Jeg bare sånn, ja, det ligger oppe i denne paketen, og jeg bare sånn, hva faen er det du snakker om? Og jeg pakket, gud av meg. Men det var gøy, da går han rett videre til et eller annet i Talang, og da tenker jeg, good luck, Rooney. Veldig gøy at du heter Rune, kanskje du skal bytte navn til noe sånn, fuck yeah, magician, Rubik's Cube, motherfucker. Lykke til. Åh, Bianca Ingrosso da. God, I love her. I love her and I adore her. Ok, vi går videre. Love Island er godt i gang på TV2, og det flørtes jo altså så hardt nede i Argentina, så vi spurte rett og slett deltakerne hvordan imponerer en flørt, og vi fikk veldig overraskende svar for å si det sånn. Se på det her. Det pleier å imponere gutter, faktisk. Nå satte du meg litt på spoten her, altså. Det er det jeg imponerer med. Det er ikke, har liksom ikke noe grense. Kom igjen, bli med. Jeg lover deg, jeg kan følge deg. Jeg pleier å åpne flaske med tennene. Alle sier det må du ikke gjøre, for du knekker. Så jeg, nei, det går fint, jeg knekker aldri. Og så skjedde det da i tidligere år, at jeg knakket. Er det sånn at du fortsetter å gjøre det selv om du har, at det nå har skjedd, eller? Ja, ja, ja. Jeg klarer å slekke bare seg på albuen. Det er et trikk som kan skjarmere guttene litt. Ja, nei da. Kanskje noen som synes det er litt nasty og klarer å slekke seg på albuen, liksom. Hvis dere hadde hatt tequila shots her, så skulle jeg... Du er som flottedronning. Det er kanskje litt farlig å ta så mange. Men jeg har jo tatt... til slutt mister man jo litt tellinga. Det er sånn at jeg bare gått ut på byen, så har jeg egentlig bare sett hva de gjør, så prøver jeg bare etterliggende, så er det egentlig bare å prøve. Jeg er helt vild til å danse. Vild til å danse. Ah, der er det dere får. Ja.
Det var flørtebonansen på i Argentina. Det skal sies at det jo veldig staselig. Jeg har begynt å se litt på Love Island nå, og det jo det flørtes jo absolutt hele tiden. Jeg får jo litt irritabelt arm av det, for jeg blir så stresset, ikke sant? For jeg hadde aldri tørt å være så opp og nikke på flørtegreia selv, ikke sant? Men det som flørta meg i seng på en måte mest, det var han nydelig på slutten som dansa. Han på en måte, han hadde jeg lagt meg rett ned. Det har vært sånn, å, hivd meg på han, ikke sant? De andre var litt mer sånn, litt for kjedelige. Han andre, swagger, lagger, fragger. Ja, men det koselig. Det flørtes, og det ordnes der nede i Love Island, og Morten der nede og koster seg. Det derfor jeg sitter her alene. Så jeg tenker bare sånn, fortsett å flørte og leve livet. People love it. Det var alt jeg hadde for i dag. Tusen smertelig hjertelig takk for følget. Jeg håper dere likte denne nydelige gryta jeg nå har veltet over bordet og gitt til dere nydelige mennesker. Nå kjenner jeg at det stikker i tarm, og nå avslutter vi. Tusen hjertelig takk for meg. And the Harm Show. Det jævlig ensomt her inne, men jeg koser meg med dere. Se her det.